Denne vinteren har det vært ekstreme mengder snø, og dette gir bilbergingsselskaper som NAF travle dager. På de verste snødagene kommer det oppdrag kontinuerlig gjennom hele dagen. Ja, på vinteren så kjører vi 8 eller 9 timer i strekk. Da har vi flere oppdrag som bare venter på den hele tiden. Men over helgen så har vi haft om 4 timers ventetid. Mange av utrykningene skyldes fastkjøringer. Folk står på dårlige dekk. Altså, om du ikke kommer ut av en parkeringsplass som ser gatene her, altså en sånn liten brøytekant, da burde du kjøpt en spade, mener jeg. I januar 2018 har det vært 25% flere ulykker i forhold til en gjennomsnittlig januarmåned, opplyser IF. Dette får NAF kjenne på, og i løpet av vinteren opplever bilbergerne mye forskjellig. Jeg har haft godt med kunder som har ønsket at jeg skal skrape her utenfor, men når bilen starter så då drar jeg derifrån. Så får man håpe at de skraper ruten innan de kjører derifrån. Det er jo ganske dryge bøter på om du blir stoppet av politiet med snø og is på ruten. Bytting av dekk vil spare både NAF for jobb og bilisten for penger. Og så er det jo, du får jo ingenting fra forsikringen ifall du har krasjet med samme dekk. Det er vel en del som prøver, så da kanskje bare byte dekk innan de ringer. Robin Vardels oppfordring er enkel. Ja. Låta bilen stå de verste dagene er ikke noen dum idé. Det er jo egentlig en sånn sunt fornuft.